Jeg oppdager at Eirik er i nød her, akkurat her. Jeg husker veldig godt skrikene hans og ropene, for de var veldig desperate. Hjelp, liksom. Jeg svømte alt jeg kunne. Det var tydelig at han var i nød. Det var helt tydelig. Og han begynte da å gripe fatt i meg og ville klatre på meg for å berge seg. Da prøvde liksom å holde fast i selve veggen, men det klarte vi ikke. Det var så glatt at uansett om jeg krampaktig og helt desperat prøvde å holde, så bare gled jeg ned sammen med bølgene. For det var vanskelig å puste. Nå fikk jeg krappe bølger inn fra bølgesiden, men jeg fikk de i retur enda krappere fra moloen. Og det ble et stort problem, og jeg fikk fort noe vann i luftveiene, kjente jeg, så det ble vanskelig. Det var skummelt. Nå var jeg virkelig preget av at dette er farlig. Jeg hadde prøvd de utveiene jeg klarte å se for meg. Og da var det en sånn mann som kom med en livbøye og heiv den livbøya ut i vannet. Og da klarte vi oss fint. Da kjente jeg lettelsen sige på meg med en gang.